Ja, Alexander, velkommen hit til oss på Umbro. Vi skal snakke om treningstips. Hvis man er 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kanskje i dag og har lyst til å bli like god som deg, hva er ditt beste tips? Hva bør man gå ut og gjøre på fotballbanen? Nei, da skal du gå ut på der og trene masse. Trene veldig spesifikt på det du har lyst til å bli god på. Og øv helt til du blir fornøyd. Er det noen spesielle øvelser og sånn som du brukte mye da du var liten, eller? Nei, jeg har bare brukt å trene veldig mye med ball og trikse litt og få masse headinger og slå passninger og drible litt sammen med kompisene mine. Og det hjelper meg veldig mye inn mot det å ta det videre til neste steg. Ja, for når skjønte du at du var i ferd med å bli god nok til å ta neste steg? Ja, si det. Nei, det er først når jeg har begynt på ordentlige lag, sånne små guttelager og juniorlag, da skjønte jeg at kanskje det her kan bli noe.